Ok, så da tar jeg vel alt jeg tenkte å ta med. Store kamera. Stativet som er herpa, så jeg må bruke spor. En lader, to lader, tre lader. Det er spørsmålet her. Lommeboka mi, of course, fordi jeg kommer meg ikke på toget. Det er den der mikken. Håper den fungerer. Skal teste et par ganger. Og så masse hel haug av ark. Og så har jeg pakket dette. Og så er det kameraet her, selvfølgelig. Selvfølgelig dette kameraet her. Så skal jeg pakke dette da. For det er ikke mange som har et sånt bilde. Eller, det er mange, men du skjønner. Ja, jeg skjønner det. Ja. Hvem av dette her har du plaget deg? Hvem av dette her har plaget deg nesten hver dag i de to siste ukene? La selvfølgelig... Sorry. Det var ikke meningen. Jeg får snart videoen her kommer til lenger. Og du skal filme to videoer til. Okay, tre videoer faktisk. Ja. Lav selvfølelse eller grunnløs skyldfølelse? Jeg bare sier det nå, liksom. Jeg må til det sånn. Liksom, selv om du vet hva jeg skal si, måte, så altså, vet jeg at jeg har sagt feil hele tiden. Måte. Ok. For det er sånn at jeg ikke forstår. Liksom, jeg bare gir rekke på ingenting, jeg, ikke sant? Ja. Selv om du har hørt det før. Og vet det. Vel... Hva er det? Nei, lampe. Du håper å si lumpe. Sånn. Ok. Jeg liker at du holder kamera, jeg liker det. Hva mener du? Nei, du holder kamera sånn, sånn jeg sier at jeg skal ta bildet, holder kamera. Å, det er så kult. Jeg synes det er kult om at du holder kamera. Okay. Nei. Veldig rastløs, eller at alt går sakte. Rastløshet. Jeg kan bare gjøre sånn her. Ok. Søvnløshet eller søvnproblemer? Svimmelhet. Sorry. Ja. Ok, vi prøver en til. Svimmelhet. Hjertebank. Redd for dem. Tristhet. Enda tegn på at du har ekstra angst. 18 av 18. Hoi da. Og så prøvde jeg faktisk å finne symptomer på PTSD, men det var jo håpløst å finne, for at det var liksom ikke på helsenorge.no, det er deg som finner alt, liksom. Så det stod bare litt annerledes. Så, jeg kan si hva totalsummen var, da, på denne her, så det var ganske mye, faktisk, sånn. Skal vi se, jeg må regne ut. Bolle. Da skal jeg ta snusen min. Det er ute å ramme. Hva er 18 pluss 9? 27. Ja, selvfølgelig. Det står 27 her. Ok, for å si sånn. Ok, for å si sånn. Du fikk 27 av 27 totalt av de angstene jeg har lest opp. Eller de symptomene. De angstene? De angstene. Ok. Hva? Nå var du veldig pen. Nå skal jeg komme og ta på byens video, hvis du husker det. Byens video. Du burde ta det på instant replay, sånn i sakte film, bare... Eller ta det baklengs. Ok. Bra. Herregud. Det er fordi jeg ikke liker å være seriøs. Det er grunnen hvorfor jeg ler mye. Jeg ler mye fordi at så fort jeg begynner å snakke om problemene mine, så begynner jeg å tenke ting, og da blir jeg sånn der, NEI! Skjønner. Hei til deg også. Hei. God morgen. God jul. Faktisk. God sommer. Ok, her. Sånn. Thank you.
bare sett meg før det. Haha. Vi har filmet i 9 minutter akkurat. Jeg filmet i 17 minutter og 20 sekunder. Sånn, ok. Og jeg er ikke halvveis. Ok, sånn. Vent, vi var halvveis. Ish. Ok. Hva sliter du med innen dette? Hva sliter du med innen dette? Jeg skjønte ingenting. Hva sliter du med innenfor de, symptomene og diagnosene som Helene snakket om? Jeg sliter egentlig med absolutt alt som jeg har lest opp. Veldig konstant, faktisk. Og så sliter jeg med at jeg får angstanfall på grunn av flashbacks til periode til traumatiske hendelser som virkelig har gjort sånn at jeg ikke det hindrer meg i hverdagslivet mer enn jeg liker at det gjør. Hvor lenge har du hatt eller følt dette? Det har vært verst de siste årene. Wow! Han har en hund nok i. Får du noen hjelp av noen proffe? Jeg går hos BUP, og det er så takknemlig for at jeg faktisk får lov til å komme inn. Jeg skal spørre en ting som ikke står her. Søsteren min vurderer, eller har snakket med helsesøster om hun skal starte med BUP. Først litt veldig, men hun liker heller ikke hjelp. Har du noen bare tips, Anna? Søk hjelp. Absolutt, fordi at jeg hater å be om hjelp. Det er det verste jeg vet. Jeg liker å stå på egne bein. For jeg liker å vise at jeg klarer ting selv. Og det jeg vet er at det er mange som sliter med forskjellige ting også gjør. For hvis du føler at du bør søke hjelp, men egentlig ikke vil, så anbefaler jeg bare å gjøre det. Fordi at du blir bedre. Du blir satt med inn i å ha mer kontakt med følelsene dine, og mer kontakt med deg selv, og du gjør det lettere å håndtere ting. Etter at jeg begynte hos BUP, så var jeg clean for selvskading i 3 måneder. Og det er ganske tydelig at jeg har drevet med det en stund. Og hvis du føler at du bør ha hjelp, søk hjelp. Det er vanskelig å komme hos BUP, så søk privatpsykolog og få den for å henvise deg. Det er dyrt, men det er verdt det. Virkelig. Jeg har gått i til BUP. Jeg gikk også til BUP i 2 år. Jeg har også gikk på BUP, men jeg fikk meg dritt. Og så gikk jeg til fullskiplag, men jeg fikk meg dritt. Same. Og nå skal jeg til legen neste uke. Ai, au. Jeg smalte ikke hodet i veggen. For å si sånn, den der, så vet jeg ikke helt om jeg kom til å ta bittelitt på Tina sin del, da hun etter livet hennes. Eller om jeg tar, når det går til resten, sånn som alt på din del, eller om jeg tar på kun din del, eller hennes del, eller jeg vet ikke. Jeg får se liksom hvordan jeg, kanskje jeg gjør liksom blanding. Hvordan går det med deg og skoleperioden din på grunn av disse lidelsene du har? Vil du fortelle litt om dette? Det går ikke bra i det hele tatt. Så jeg sitter vel med hjemmeskole og er hjemme 4... Nei. Og jeg er på skolen 4 timer i uka. Ta det på instant replay, du. Håper du på at du blir bedre, og eventuelt hvor lang tid tror/håper du det tar? Jeg håper virkelig på å bli bedre, fordi at dette er et helvete å lete meg. Det var da jeg begynte å følge. Er den flaska litt i veien, synes den der? Den er ikke med på kamera nå. Ok, så sånn ut. Nå er den det. Nå er den det, ok. Fokus da, for faen, sånn. Og så tror jeg det hjelper meg å prøve å fokusere på ting som jeg er glad i. Ja. Det var akkurat det jeg hadde skulle akkurat spørre mellom de to siste spørsmålene. Det var akkurat det. Det liksom bare hjelper det. En siste ting du ville si før vi avslutter. Noen råd, tips? Det her er veldig typisk, men hold bare unna dop og ting som er avhengig av skapene. Fordi at hvis du virkelig blir avhengig,
så føkker du deg selv bare opp mer. Og det ikke verdt det å fysisk ødelegge kroppen din med dop, eller alkohol, eller tobakk for den saks skyld, og kutting. Fordi at, tror dere det kutting også avhengighetsskapende? Fordi du blir avhengig av smerten. Og når du kommer til stadiet, så vil det enda mest sannsynlig verre hvordan jeg ser ut. Og jeg har ganske mye mer arr enn de fleste tror. Fordi jeg har arr som er grodd igjen, og jeg hadde tilbakefall for forrige uke. To uker siden. Og da, det dere ser nå som er ganske mye mer tydelig enn andre, det for denne uka. Og du ser at arrene står ganske mye opp, det fordi det var dypt. Og så anbefaler jeg på det høyeste å søke hjelp. Om det ikke profesjonelt, en venn, noen du stoler på. For hvis du føler at du helt alene, og at du ikke har noe, at du ikke har noe i liv lenger, og at du på enden til å gjøre det dummeste noensinne, og det... Søk hjelp. Det faktisk aldri for sent. Jeg har vært på enden så mange ganger, at jeg nå sitter her. Jeg er ikke frisk, men jeg bedre. Og det bare fordi at jeg fikk venner, og fordi jeg søkte hjelp, og fordi jeg begynte å snakke med mennesker rundt meg. Så om det vanskelig hjemme eller på skolen, søk til helsesøster. Hvis du har en venn, snakk med den vennen. Og sett pris på de du har rundt deg. Kanskje du føler at du helt alene, og ingen glad i deg. Da bør du åpne opp øynene. Da bør du åpne opp øynene og se rundt deg. Og da ser du at det flere folk som glad i deg enn det du tror. Og hvis du føler at det vanskelig, og hvis du føler at du bør være annerledes, at stilen du tynger deg selv til å være i, for eksempel, ikke deg, forandrer stilen din. Selv om du kan gi deg hat, vil du gjøre deg sterkere. Det beste tipset man egentlig kan gi til noen som høres veldig klisjé ut, er vær deg selv. Ja, vær deg selv. Og stå opp for det du mener, selv om det kan bety at du må stå alene. Hvis du er deg selv, og du er glad i den du er, så blir det lettere. Jeg har aldri vært glad i meg selv, og jeg er mer glad i meg selv nå. Nå som jeg begynte å skille meg litt mer ut fra det stereotypiske. Fordi det ikke så veldig normalt å ha grønt hår. Men det ga meg veldig mye mer selvtillit. Og faktisk hjulpet meg mer enn de fleste skulle tro. Så kjør på miljøet hår. Eller en annen farge hvis du har lyst til det. Og det ikke noe galt i å være emo. Hvis du vil være emo, så vær emo. Det koselig. Join hjørne. Join hjørne. På Oslo. På Oslo. Kamera og film. Sånn. Okay. Jeg vet hvorfor, men jeg har bare lyst til å spørre. Tilfelle de som ser på denne her, videoen her, og de må kommentere dette her. Så vil jeg bare spørre, for alle sammen på en måte, hvorfor har du eyeliner på nesa di? Vet du hva? Det fordi at det noe jeg som gir meg selvtillit, det noe jeg synes dritmorsomt å gjøre. Og jeg elsker hvordan det ser ut. Så det fordi jeg meg selv. Så liker jeg eyeliner. It's babe. My eyeliner!